Hei, vi skal nå lære oss hva en geometrisk følge er for noe. Og en geometrisk følge, den har to, kall det parametre, altså størrelser som bestemmer hva en følge er. Den ene er startsverdien. Og det kaller vi gjerne for A1, da, altså det første leddet I følga. Og vi kaller den bare for A. Så startsverdien A, så det da første parameter. Deretter så har vi også, så dette startsverdien, og så det det vi kaller for vekstfaktoren. Den kaller vi for K, og den definert sånn at det da hvor mye følger veks fra ett ledd til neste, og da det som et forhold, så vi skriver AN pluss 1 deler på AN. Og legg merke til at denne her konstant, så det er det samme vekstfaktoren hele tiden. Så dette andre parameter. Okay. Hvis vi nå skal skrive ut en sånn følge, så skriver vi bare skrevet ut, ledd for ledd. Jo, da vet jeg at første ledd A. Neste ledd K gange A, sant? For da har den vekst med vekstfaktoren K. Neste ledd etter der K I annen gange A. Og neste ledd der K I tredje gange A. Og så videre. Så dette her jo da A1, sant? Dette A2. Dette A3. Dette A4. Og det endte leddet I en geometrisk følge, det ser sånn her ut. Det legg merke til at det står 3 der, og det står 4 der, og det står 2 her, og det står 3 der. Og det står 1 her, og det står 2 her I eksponenten. Så eksponenten skal være 1 mindre enn posisjon. Så dette her da K, N minus 1, gange A. Så det endte leddet K, N minus 1, altså K opphøyd I N minus 1, gange A. Eksempel. Hvis A 2 nå, og K for eksempel 3, hvilken følge får vi da? Skal vi se, klarer å tegne rett strek. Da får vi 2 der, og så får vi 3 ganger 2 der, og så får vi 3 annen ganger 2 der, og så får vi 3 I tredje ganger 2 der, og så videre. Og her får vi 3 I N minus 1 ganger 2. Og sånn det en geometrisk følge ser ut. Jeg kan ha byttet ut 2-tallet og 3-tallet, og da får du en annen følge. Så det veldig viktig at for å bestemme en geometrisk følge, så det alltid kun to parametre vi skal bestemme. Så den her kan alternative kall det definisjoner, en, vi har en rekursiv definisjon. En rekursiv definisjon jo da en prosess som forløper seg fremover ved at vi kan uttrykke neste ledd ved hjelp av forrige ledd. Så A1 da lik A, og AIN pluss 1 da lik A I nte gange K. Og det ser vi. For å komme fra, for eksempel for å komme fra A2 til A3, så ser vi at det eneste vi gjør ved å gange med K. Her står det K gange A, her står det K I annen gange A. Så det eneste vi har gjort å gange med K. En annen definisjon som vi kaller gjerne for eksplisitt, den forteller oss hva det endte leddet og det jo den definisjonen her. Så da har vi at A I nte lik K opphøyd I n minus 1
gange A. Sånn der. Så disse, begge disse to definisjonene er, må man kunne. Dette måtte vi også, dette tilsvarende definisjoner hadde vi for aritmetisk, men da står det pluss her i stedet for gange, og så har vi da gang, så vi, og her står det n minus 1 gange k da, pluss a. Så det er, vi bytte i prinsippet gange med pluss, da fikk vi en aritmetisk følge. Til slutt så har vi sum av geometrisk følge. Så hvis vi nå summerer tallene nå, så la oss nå si at vi skal summere opp til for eksempel store n ledd. Så hvis vi skal summere nå, så får vi da at Sn, som er da ikke lille n, men S store n, er da lik A pluss K gange A. Da har vi fått 1, da har vi kommet til 2, pluss K i annen gange A, da har vi 3 ledd, pluss K i tredje gange A, 4 ledd, pluss, og dette her skal vi da fortsette opp til Kn minus 1 gange A, for da har vi summert N ledd, og dette her kan vises er lik A gange, og så får vi da K i nte minus 1 delt på K minus 1. Og dette her er en veldig viktig formel. Som gir oss summen av store n-ledd i en geometrisk følge. Så dette her er en liten recap på hva en geometrisk følge er, før vi da går løs på selve oppgaven.